Jeg er Ole Tinius Stave Lepsøe. Jeg er 16 år gammel, og jeg har spilt tennis hele livet. Og ja, det er det jeg synes er gøy. Jeg er en spiller som liker å ta initiativ i poengene. Jeg er glad i å bruke forhånden min og gå videre frem på nett. Det som motiverer meg er jo det ønsket om å bli bedre. Og prøve å bli bedre og bedre for hver dag som går. Og selvfølgelig er det gøy å da hevde seg i turneringer og sånt. Og det hjelper jo på motivasjonene. Noen kortsiktige mål er nok å hevde meg på ITF-rankingen. Og selvfølgelig NM utendørs og NM-lag elite. Så kommer til sommeren.